Jeg gikk en tur på stien og søde skogens ro, og da hørte jeg på lien, en gjøk som sa koko. Men da hørte kokoen, så jeg også utsikten på det fantastiske dalen som lå rett ut I utkanten av kongeriket mitt. Men nabokongeriket, som 10 mil den retningen der, de tilbyr meg litt penger for den dalen her, så de flyttet den bort til de I stedet for. Det passer bedre der borte, så nå har jeg ikke noe daler lenger. Nå vet jeg ikke hva jeg har der enda. Sist jeg sjekket, så var det ikke så mye som var akkurat der, så jeg tror jeg sjekket litt på andre siden på nordsiden I stedet for. Så. Yes, jeg tror det logisk ut. Nei. Men, uansett, velkommen til Brettspill med Takras. Dette en videoserie hvor jeg får meg brettspill og kortspill, forteller dere om hva de handler om, og til slutt, ikke minst, hva jeg synes om de. Så, I dag det Isle of Skye. Dette et spill som tar for seg Carcassonne-mekanismen med å bygge sammen tiles, altså brikker, til å lage byer og veier og fjell og sånt nå. Men de gjør det på en helt, helt ny måte. Vi sjekker ut. Hello! Spillet heter altså Isle of Skye, From Chieftain to King. Fra konge... Nei, hva det for Chieftain? Jeg vet ikke hva det for noe. Det høvding? Fra høvding til konge. Dette på en måte spillet. Det ser ikke stort ut, men det krever litt boplass allikevel. For hver spiller skal bygge hvert sitt kongerike. I Carcassonne, hvis du har spilt det, så skal alle bygge på samme kongerike og få poeng, masse poeng utifra hvilken brikke du baserer og hvilke folk du setter ut. Det spillet her setter vekk de folkene. Tar også vekk poengene når du baserer ut brikken, så det ganske annerledes. Det som veldig annerledes, det at du kan kjøpe slå om brikkene. Yes, men du bestemmer prisen på brikkene. I tillegg så bestemmer du hva som går ut. Det litt viktig å skjønne dette her, for det det som utgjør store deler av spillet. Men først så skal vi sjekke hva som gir poeng. Dette gir poeng I spillet. Spillet varer enten 6 runder, eller 5 runder, avhengig av mange spillere du 2-4. Disse vinduene her, de inneholder poengmarkører som viser hvordan man skårer, og spillet kommer med en hel bunke med disse som gir poeng. De stokkes, sånn, trekker vi helt tilfeldige brikker som viser hvordan vi får poeng I denne runden her. Resten av brikkene legges tilbake I eska og brukes ikke dette spillet. Akkurat nå så skårer vi på disse vinduene her, A, B, C, D. Og I runde 1 så skårer vi vindu A, I runde 2 B, runde 3 A og C, ser du, og så videre og så videre. Så hvert vindu skåres 3 ganger, og det helt forskjellig fra spill til spill. Hvordan poengene fungerer står på det arket her, og det alt du trenger å vite egentlig. Så jeg går ikke gjennom det nå, det kan du heller lese selv, men det ganske interessant og veldig variert. Hver spiller kommer en skjerm som dette her. Det for å skjule hva du legger bak her. Pengene, de skjult på hånd. Så, trekker jeg fabrikken posen her. 3 brikker. 1, 2, 3. Det 4, sånn. 2, 3. Og legger de foran skjermen min, på den måten der. Nå skal jeg velge, ved hjelp av den øksebrikken her, hvilken av disse 3 brikkene jeg skal kaste. Ikke nok med det, men jeg må prissette de andre brikkene også. Så, jeg har penger her bak her, sånn. Så sier jeg at den brikken der, den verdt 3, eller 4, og den verdt 2. Det vet jo ingen, for det skjult bak skjermen. Når alle har valgt samtidig, så gjør vi sånn, hopp. Så økser vi den, tilbake I posen. Og de andre for salg. Kanskje jeg har lyst på disse brikkene selv, men før jeg får sjanse til det, så skal det gå en kjøpegrunde rundt bordet, hvor de kan kjøpe fra meg. Jeg kan ikke si nei. Så den her koster 4, sa jeg nå. Ok, noen kjøper den av meg. De betaler meg 4, og jeg beholder de pengene jeg prissetter på. Men ingen ville ha den brikken der etterpå. Ok, da må jeg betale det selv til banken, og jeg får den selv. I tillegg til den brikken jeg eventuelt kjøpte også denne runden her. Så, det her på en måte veldig sentralt I spill, derfor nå kan jeg plassere den brikken her, ignorere veier og sånt nå, og prøve å få poeng utifra de vinduene du så I sted. Og den her mekanismen med å legge prisen på disse brikkene samtidig som du økser vekk en brikke, den fantastisk, egentlig. Den endrer hele Carcassonne-tankegangen. Det liksom, av og til så ønsker du å beholde en brikke selv, for den passer perfekt inn I landskapet ditt, så derfor setter du høy pris på det. Sånn, 5, 6, 7, 8, 9. Og så kommer noen og kjøper den brikken fra deg. Jeg mener, jeg trengte jo den selv, ikke sant? Og det sånn, jo da, du får masse penger igjen til neste runde, men du skulle liksom ha den brikken der. Og det så fantastisk måte, det her frem og tilbake og prøve å lure spillerne og så se hva de har på aksjon og håpe at ingen kjøper den brikken før det og diverse sånn. Og det funker så utrolig greit. Det et kjapt spill, det veldig fin flyt I det og det fantastiske komponenter. Det sånn, alt bare plaffer veldig bra og I tillegg så har du varierte poeng fra spill til spill så du blir aldri likt heller. Og
Det gøy å se på riket ditt som vokser, det ingen som kan sabotere det. Det mitt område, det eneste de kan sabotere på, det tar brikker jeg lyst på, men de kan ikke stoppe landskapet mitt direkte, liksom. Og de brikkerne økser, de går tilbake i posen, så det sjans at de kommer tilbake igjen, sånn at andre spiller fordelen og sånt. Det et vanvittig kult spill som har erstattet Carcassonne for meg helt. Det en ting til som verdt å nevne, og det nemlig denne her innhentingsmekanismen. Du ser her, så står det en penge, 2, 3 og 4. Si det ligger sånn her, i poengskala, i runde 3. Hver runde så får alle spillere inntekt, utifra hva de har i kongerikets sikt. I tillegg, grønnspillerne får da en penge for hver spiller som ligger foran han i poengskalaen her. Og det fungerer veldig fint, spesielt når du kommer i senere runder, får masse penger og ligger bakast, og da har du mye kjøpekraft. I tillegg så er det jo poeng for penger også i sluttet av spillet. Så her, hvis det ligger sånn, så er det jo 4, så 4 pluss 4 pluss det han har i inntekt for å innhente seg. Det er en meget kul måte å gjøre det på. Det største minuset kanskje at det er litt for kort, for hvis det ligger på vinkel her, så kan du se ovenfra og ned og se hvilke penger du har. Så prøv å ikke ha sånn, prøv å ha skylapper heller på øynene dine, eller bare prøv å vinkle sånn at ingen kan se sånn ordentlig. Og legg brikken helt inn til kanten da. Det liksom det eneste minuset. Men ellers så er dette et veldig gøy spill. Det mange måter å score poeng på, det mange måter å se hva de andre kanskje har lyst på, og sabotere for hverandre med å ta den brikken de skal ha. Men det koster gjerne litt penger, og pengene er en veldig viktig spill her, for det er kjøpekraften din, rett og slett. Hva er du villig til å kjøpe selv for å beholde det? Hva er du villig til å betale for å få en annen brikke? Og denne dynamikken her er veldig, veldig kul, og spillet er... Det er liksom det nye Carcassonne, synes jeg. Det er fantastisk gøy, og... Jeg vet ikke hva jeg skal si. Løp og kjøp, egentlig. Spillet her kan du faktisk få på GameZone, så det er en... flott anledning til å være tidlig ute og bare få tak i spillet her på. Dette fra Mayfair forresten, og de er ikke akkurat kjent for gode komponenter, men dette Lookout Games, så komponentene er top notch. Ok, takk for at du så på. Jeg håper du har fått et godt inntrykk av spillet her, for jeg synes det er et veldig godt spill. Og jeg håper å se deg i neste episode av Brettspill med Takas. Vi snakkes!